Dere representerer jo da 45 av Vikens 51 kommuner, fra Hemsedal i nordøst, vil jeg si, til Halden i sørøst. Og mangfoldet er stort, siden Rette nevnte det jo i starten også. Her snakker vi med by og land, vi snakker industri og landbruk, små og tett bebodde kommuner, side om side med større og mer spredt bebygde kommuner. Og disse fine nettverkene som dere representerer er også ganske forskjellige i geografisk størrelse, i antall kommuner også internt. Og hvis jeg har skjønt det riktig, så er det også litt sånn forskjell på hvordan dere har jobbet litt sånn internt i disse nettverkene frem til nå. Men nå sitter vi jo her med fem politiske ledere. Og der tror jeg i alle fall det har skjedd en del ting, at både Hallingdal-nettverket og Follo og Midtviken har ganske nylig gjort politisk vedtak om at nå skal dere forplikte dere å jobbe sammen om klimarelaterte spørsmål. Og da har jeg lyst til å begynne med deg, Pål Rørby. Du er jo da, som nevnt, ordfører i Hemsedal. Hvorfor kom dette politiske vedtaket på Hallingdinget først nå i høst om at dere nå skal jobbe sammen på klimaspørsmål? Ja, altså, vi vedtok å opprette et klimaråd nå i høsten, men selve klimanettverket ble faktisk opprettet i 2019. Ja. Men da kanskje med et relativt snevert felt, men viktig felt, transport, rett og slett. Ja. Og klimarådet som vi nå har vedtatt, det har jo mye større omfang, som skal se på mye mer enn bare transport. Så vi føler jo nå at nå har vi fått med oss både ordfører i Hallingdal, hele regionrådet, men også Hallingtinget, på en satsing hvor vi skal stå samlet om de utfordringene vi har lokalt i Hallingdal, men også med all den tilstrømmende mennesker vi får fra sentrale Østlandsområdet, som er godt representert her, for vi hørte Jørgen Skrevet av 90 000 her, vi er jo 120 000 i posten. Ellers så er vi litt over 20 000, men det er klart at vanlig så er vi over 40 000 mennesker i Hallingdal til enhver tid, selv om det er bare litt over 20 000 som er registrert bosatt. Så vi er en stor region på mange måter. Men du sa da at nettverket, eller det var jo et eget klimanettverk egentlig som ble opprettet allerede i 2019, men var det bare administrativt grep, eller var det også politisk enighet om det? Nei, det var mer med administrativt, så det at vi nå har fått løftet det opp på Hallingtinget har fått en stor oppbacking fra alle de sentrale politikerne i de seks Hallingdalskommunene. Det er jo et veldig viktig grep som har fått det store eierskapet til de felles utfordringene vi har. Så vi jobber jo nå, vi har jo 12 elbusser i Hallingdal. Lille Hemsedal kommune skifter ut nå 5 biler i helse- og omsorg, hjemmehjelpstjenesten i neste års budsjett til elektriske. Så vi tar små og store steg hele veien. Ja, bra. Nå skal vi selvfølgelig få presentert alle de andre i panelet her også, men vi kommer tilbake igjen på transport, vil jeg tro, for jeg tror ikke dere er alene om å se på det. Jeg går til Hans Christian Rånes i Frogner kommune. Dere er jo da en del av dette Follow-nettverket, og har også et ganske ferskt politisk, vel å merke, vedtak på plass, fordi embedsverket har jo egentlig jobbet på tvers av Follow en stund allerede. Stemmer ikke det? Det er helt riktig. Ja. Det ble startet i 2008, altså det faglige nettverket, men da i Follo-regionsnivå. Da var det et fagnettverk som kanskje ikke var godt nok koblet opp mot det politiske. De har nok levert på tjeneste per enkelt kommune, men som bevissthet som region, det egne fagnettverket, det har nok ikke vært før det siste året. Og det er kanskje litt sånn takket Viken sin satsing, det å bevisstgjøre det hele veien opp. Altså kommunene hver for seg, nå har vi hatt god bevissthet. Men så er det som region å løfte det opp og se. Det er litt sånn som samferdsel, altså veien stopper ikke kommunegrensen, og klima er jo ute der også. Og det å se de mulighetene vi har sammen. Så det er ganske nytt. Nå har alle kommuner, det vil si Enebakken har en til sak nå neste uke, men kunnskap så er man der også. Ja. Så har alle vedtatt det, og noen har også gått inn med midter, slik at det er det som er. Ja. Dere er jo ikke så veldig store geografisk sett. Nei, føler dere litt små, eller? Og, nei, vi føler meg aldri for sliten, vet du, for at det er noe med disse regionene som Follo har vært en region, og det er naturlig på noen tidspunkt å koble det under politisk og Follo-regionen i interpolitiske råd. Og så må du se om det, du så på bildet her, vi var en sånn liten ring midt mellom de andre nettverkene, men det har vært dialog både nordover og sørover, men på noen tidspunkt så mener vi at det er riktig å starte der vi er, så kan det hende at vi utvikles på sikt nærmere noen av de andre. Ja.
Nå ser jeg, Lena, du, nå begynner du å hoppe på stolen der. Du er jo da ordfører i Asker, og Midtviken er jo rett det kartet som du snakket om, Hans-Christian. Det er jo det største nettverket i både utstrekning, antall kommuner og innbyggertall. Men så er det jo ganske nytt og annet at politikerne har vedtatt å ta eierskap, som du bruker som begrep etter, til klimatematikken i dette nettverket. Og så har jeg lyst til å spørre, Lena, for jeg vet at du er litt opptatt av, siden du nå rent sånn geografisk sett, så er du ikke så langt unna en sånn liten sånn hvit flekk på det kartet midt inni. La meg hjelpe til den hvite flekken. Ja, det er fint. Den er ikke så stort i areal, men det er ganske mange mennesker der. Det bor ganske mange mennesker. Vi snakker selvfølgelig om Oslo. Og du er litt opptatt av at Viken ikke må koble seg av Oslo. Særlig da med tanke på samferdsel og selvfølgelig klimatematikken. Men tenker du ikke heller at man nå faktisk kan styrke en sånn felles innsats da når klimaviken er etablert og kan join forces med Oslo? Da snakker vi jo liksom tett opp mot 2 millioner mennesker egentlig. Jo, det tror jeg absolutt må være et poeng. Klimanettverket Midtviken er nytt for oss. Det har jo kommet som en konsekvens av det nye fylket Viken. Så får vi inderlig håpe, sier jeg da, at det får lov å fortsette. Hvis ikke så får vi se hva det blir med dette også, men nå kan nok det leve sitt liv, for vi er jo selvstendige kommuner uansett. Men det er et tankekors at det er et nytt klimanettverk for oss, for vi har jo ikke vært uten klimanettverk tidligere vi. Vi er jo alle medlemmer i Oslo-regionen, og et av de strategiske satsningsområdene til Oslo-regionen har jo i mange år vært klimaarbeid. Så jeg ser at Oslo-regionen også er til stede her i dag, og det tror jeg er veldig positivt. Og det må ikke Viken glemme. Og vi er jo mange ordførere i Oslo-regionen som har ønsket oss at Viken reverserer sin beslutning om å ikke være medlem i det interkommunale rådet som Oslo-regionen også er. Da sitter man rundt samme bord, alle sammen. Og det må jo være det aller beste. Men jeg har store forventninger til også dette klimanettverket. For vi har jo felles interesse i interaksjon i samarbeidet med Oslo. Men er du redd for at det kan bli litt for stort også? Altså, det er jo mange som snakker om at altså, Viken strekker seg da, fra Hemsedal oppe i nordvest, så har du da hele metallen på diagonalen motsatt. Nei, det er ikke jeg så engstelig for. Her snakker man jo om å utveksle erfaringer og dele kunnskap. Og det kan man jo gjøre på mange ulike måter i et nettverk. Alle behøver ikke være til stede samtidig. Og jeg tror våre fagfolk har veldig stort utbytte av et sånt nettverk. Jørgen, du har jo hatt ordet ganske lenge, sånn før vi satte panelen her, men før jeg gir ordet til siste mannen, så har jeg lyst til at Jørgen også, siden dere henger sammen i innfikken her, du snakket om at vi her ser en maktforskyvning. Du stilte jo spørsmålet, ser vi nå at det skjer noe nytt, og er det en maktforsyning vi ser? Er det av det gode? Ja, jeg tror det, i den forstand at det er den organiseringen vi har hatt frem til nå som har skapt det som vi sitter oppe i. Og det er klart at vi ikke bare har bytt teknologi, det kan hende vi må bytte litt måte å tenke på. Så det er begrenset hvor mye si, maktforskyving om du vil, eller endring man skal gjøre. Jeg er ikke politisk revolusjonær, hvis det er det det høres ut som. Jeg kommer fra Arbeiderpartiet, ikke sant? Men jeg tror det er nyttig å stille spørsmålene, ikke bare på teknologi og råd og tips og hva gjør dere, men til hvordan tenker dere? Og jeg er helt enig med Lene Konradi her, at den største dummeste med Viken er at Oslo ikke er med. Oslo liker ikke å høre det. Og at vi må søke enda flere steder å møte hverandre og utfordre hverandre på, ikke færre. Det er helt oppvart. Så mener jeg, maktforskyving betyr jo at det ikke er hver enkelt som sitter med oppskriften og skal ha den igjennom. Men vi er nødt til å lage sammen. Og det gjelder ikke bare på det politiske nivået og administrativt, det gjelder jo nedover i samfunnet også. Hvis vi ikke får med folk på dette her, hvis dette her er urettferdig for eksempel, så funker det jo ikke.
Jeg synes man skal snakke litt om dette med rettferdigheten i omstillingen etter hvert, men alle i panelet må jo få ordet, og nå, René, så har du så det ganske så tålmodig å vente. Du da ordfører, som nevnt, i Råde kommune, og du også da leder for Klima Østfold. Og dette nettverket ble jo etablert allerede i 2012, altså litt etter da Follo, men der var faktisk både politikere og administrativt ansatte med helt fra starten av. Hva tenker du at klimaarbeidet fremover har et tema på at disse nettverkene i Viken nå samles under én paraply? Jeg tror det veldig lurt, for det vi har en felles utfordring, alle sammen. Vi har, det ganske like på mange områder, og så har vi noen ulikheter. Jeg har ofte sagt, jeg var på Race to Zero med britiske ambassaden, og da har vi snakket om at Oslo på måte har sine utfordringer og sine løsninger og råde sine, men alle kan lære av hverandre. Og det er kjempeviktig, og det er kanskje det å se til Klima Østfold. For vi kunne, liksom Fredrikstad kunne som storebror eller storesøstre, bare turer går i gjort, på en måte, sine åser grønne. Men de ser også nytten av det, så fra å ha en kommune på over 80.000 til Aremark på 1.400, så ser vi nytten av hverandre. Og det er det jeg også tror dette nettverket vil være, da, på en måte den paraplyen. Og så ser vi også at i Fredrikstad, som jeg nevner, så har de jo mange som jobber med dette her. I Råde, der jeg kom fra, så har vi én. Det er klart at det en forskjell, og det veldig sårbart, ikke minst. Og det å kunne på en måte gi trygghet og være med på, og på en måte å gi både, sånn som vi har opplevd på, med Klima Østfold, både at vi har administrative krefter i Klima Østfold, som kjempedyktige og kan hjelpe, og så har du nettverket i forhold til de ansatte, og så har du det politiske, og så nå får du Klima Viken. Det tror jeg kjempeviktig, og også når det gjelder Follo og mitt og Hallingen, så tenker jeg at vi har noe å lære av hverandre også. Og det er det som er det litt så gjemme de gode løsningene, men heller få dem ut. Det tror jeg er aller viktigst. Men ser dere for dere at dette her utelukkende skal bli et slags sånn, ja, da møtes med å utveksle kompetanse og kunnskap, og så alt det liksom veldig sånn fint og løsningsorientert. Altså klimaproblematikken er jo kjempestor. Jørgen snakker om at vi må kanskje, altså du snakker om evolusjon og revolusjon. Disruptivt kan man jo også bruke som et begrep, fordi vi må tenke helt nytt. Dette er jo problemer som har oppstått fordi vi ikke har klart å ta tak i det tidligere. Hvordan skal man innrette Klimaviken samarbeidet på en måte som gjør at det ikke blir en prateklubb, men faktisk har en reell effekt, og man kan se det på utslippsbanene, at de faktisk går nedover. Vi snakker om liksom ned med 80% innen 2030, det ganske formidabelt. Hvor ligger de store utfordringene? Og nå ser jeg på dere alle sammen, så her er det bare hiva seg fram, og så gir jeg å snakke først. Hans Christian, og så... Det handler om å komme fra ord til handling. Altså, det er jo, vi alle driver budsjett og handlingsplan om dagen, og vi er inne med klimabudsjetter, og begynner å se hvordan klarer vi å måle en del ting. Og så ser vi at vi har de beste institusjonene, vi har de beste planene, vi har utrolig mye god vedtak, men vi sliter på å komme dit. Og vi sliter på å prioritere både kunnskap lokalt, altså i vår lille kommune, og skal vi bruke vår sektor der, og vi har mer handlingsrettet kunnskap vi får fullt på, jo enklere er det. Og jeg har hørt fra min egen kommune, selv om jeg representerer region, hvordan de har fått hentet ut stor kunnskap fra Vikens klimatverk i forhold til innkjøp. Og spesielt da på maskiner innenfor teknisk drift og forvaltning og sånt, så er det vanskeligere. Det er tom kunnskap. Vi har ikke muligheten til å lage den i vår egen kommune, men sammen kan det ende med at vi gjør gode vedtak som gir resultater. Ja. Og det å gå fra ord til handling, tror jeg kanskje er helt avgjørende hvis vi lykkes. Ja. Hold først og så alene. Dette liker jeg. Nå er vi ikke en gang. Det er veldig bra. Hold. Jeg tenker at vi må bringe inn noen helt relevante utfordringer eller ting vi ønsker å få løst i et sånt samarbeid, sånn at vi sammen kan bidra med kunnskap og mulige løsninger. For eksempel dette med reiselivet, som veldig ofte blir sett på som en slags miljøversting, i hvert fall all den tiden man kjører store subber på diesel til hytta si, som overdimensjonert ofte, så var det noen få dager, og så reiser vi tilbake igjen. Hvordan kan vi jobbe sammen sånn at både transport til og fra, selve oppholdet på hytta, kan bli mer effektivt og mer miljøvennlig.
kan vi se på type energi, kan vi se på deling, både av transport internt når man på ferie. Hvordan kan vi jobbe med dette så det blir en miljøbesting, i stedet for at man setter seg på fly og reiser til Alpene for å stå på ski? Så det reiser til Hallingdal for å stå på ski, og så har vi som et ganske hårdt mål i Hallingdal, om at vi skal på et eller annet tidspunkt nå lage et fritidsboligprosjekt som så miljøvennlig og bare bærekraftig, at vi kan markedsføre at du en uke på ferie på det stedet der, så setter du et mindre klimaavtrykk enn å være en uke hjemme. Og kommer vi dit, så det helt fantastisk, men vi kommer ikke dit alene. Og da tenker jeg at det sånne utfordringer vi kan spille inn, og så kan vi jobbe sammen. Hvor kan vi se på dette her fra Apel for å nå det målet? Nå bygger du egentlig Hemsedal opp som et nytt permanent bosted. Nei, ikke bare brukerfolket. Men jeg synes problemstillingen ganske relevant. Det den du drar opp hva skal til for at dette ikke blir bare nok ett av mange nettverk hvor man sitter og diskuterer og viser frem, og så blir det med det. Vi har forventninger til at dette skal være et litt sånt action-nettverk. At det skal komme noen konkrete prosjekter ut av det. Det skal være tiltaksorientert. Ja, det skal rett og slett skapes nye initiativer ut av dette nettverket. Og vi jo medlemmer, tror jeg, veldig mange av oss, i mange klimarelevante andre nettverk, så at det også kan være noe av dette litt sånn overgripende større nettverket kan sørge for å kanskje koordinere litt, det vet jeg ikke, men det ville vært verdt å se på. Ja, kanskje koordinering med et nøkkelord. Det kan også være. Men jeg har lyst til å også svare igjen til dette med Oslo, sånn at ikke det blir det sorte hullet eller det hvite hullet på kartet. At det kjempeviktig at de at Viken også, når Viken inviterer inn til sånne flotte nettverk, at Viken også positivt innstilt til å takke ja når de blir budt opp, som de har blitt inne i Oslo-regionen. Nå har du inntrykk at det en risiko for at det ikke skjer? Altså, de har jo så langt sagt nei, basert på, tror jeg, kanskje erfaringer fra tidligere. Men nå dette jo så nytt. Viken en helt ny, stor fylkesregion. Det skulle bare mangle at ikke Viken og Oslo samarbeider, og de gjør det i seg mellom. Men Oslo-regionen jo også en kommuneorganisasjon. Og det det eneste stedet vi sitter sammen med Oslo som kommuner. René, du ba også om det. Ja, så tenker jeg at det Lene sier, og jeg har jo undertegnet, vært invitert flere ganger også inn til Oslo for å undertegne som ordfører sammen. Så det ganske naturlig at på en måte også Viken tar ansvaret. Men jeg tror det to ting til. Det ene å eie det. For det var kanskje det som jeg tror er suksessen, at ikke man bare får noe fra organisasjonen som utrolig dyktig og har mange dyktige mennesker, leverer over noe, og så skal vi politikerne. Men hvis vi med å eie fra starten, så er det mye lettere at vi også kan selge det inn, også til befolkningen. Det nummer én. Nummer to, det at Viken med 1,3 millioner, og Oslo da med 600, blir det nesten 2 millioner mennesker. Hvis man tenker det som en innkjøpsmakt, så tenker jeg at både kommuner og fylker må ta et ansvar. De må ta et føransvar. De må være med, det vi som må sette utviklingen. Vi kan ikke forvente at bedrifter som gjør det, og jeg helt enig med Jørgen at alle de bedriftene som jeg møter rundt omkring, de sitt ansvar med FNs bærekraftsmål og alt sånt. Men likevel så må vi som kommuner og fylket ta et meransvar for at vi får utviklingen til den området vi er i. Og da med felles måte at vi har en felles innkjøpspolicy på hvordan vi ønsker det, det kan være med å snu, så også på en måte andre aktører som gjør ting privat, og så ser jeg at dette lurt. Jørgen? Jeg griper fatt i dette med private næringsliv. Vi skal jo samtidig som vi kutter ut, skal vi sørge for at folk har en jobb å gå til. Og det samarbeidet der jo ekstremt viktig. Vi kan samarbeide mer eller mindre godt i offentlig sektor. Vi nødt til å henvende oss til resten av samfunnet. Men så gjør vi ikke jobben vår som offentlig sektor. Så det å være med å utvikle næringslivet, lokalt og regionalt, og også da hvis vi sammen med Oslo 2 millioner, ikke sant, alt det der, det helt for, det tror jeg vi aldri må glemme. Det lett å bli litt sånn introvert, da nå har vi vært flinke med alle samarbeidene. Og det samme gjelder frivillige organisasjoner og idretten og alt mulig sånt nå, folk som faktisk kan begeistre innbyggerne litt mer enn ordførere kan. Her har vi for eksempel et fotballag som har blitt med etter modell fra Bodø Glimt, sånn action now, sånn bærekraftsarbeid. Skjer i hele landet.
Hvis vi har som grunnholdning at vi hele tiden leiter etter flere å samarbeide med, så tror jeg det lønner seg. Jeg hører litt av det Lene sier også, at vi hele tiden leiter etter, og er det noen flere vi kan samarbeide med? Og så tenker jeg at det jeg tok opp, tror jeg viktig også i denne salen, nemlig den sektorindelingen av Norge. Altså hvis vi snakker om at vi skal samarbeide på tvers, så må det skje noen organisasjoner våre. Altså egentlig burde vi ikke hatt en klima- og miljøvernminister. Det skulle vært alles oppgave, kanskje en som skal ha hovedansvaret, men altså det, dette ligger jo på tvers av alt. Det store spørsmålet. Men hvor bevisst man på det i dag da? Altså klima, altså du sier det ligger på tvers, men man kan si det en plattform, eller man kan si det en overbygning for alle. Det reelt i praksis i dag? Det liksom, sjekk først på klima, og så kan vi se hva slags løsninger man skal få til, eller vi ikke kommet helt dit enda? Ikke har ikke utdannet med alle, men jeg har et inntrykk av at det er et stykke å gå, fordi vi må snu noen hoder her. Og den der sektorindelingen, den ligger dypt i norske organiseringer. Ja, i hele statsforvaltningen. Ja, hele Norge. Så det, og i bedrifter også har vi en viss størrelse. Så det... Ja, jeg har lyst til å understreke det, understøtte det egentlig. Vi tok jo eierskap til bærekraftsmålene veldig tidlig, de kom i 15. Vi gjorde vedtak at det må bli ny kommune i 16, og så sa vi samtidig at da skal den nye kommunen tuftes på disse bærekraftsmålene, og det skal være mer enn fine ord. Det skal være et, ligge som et grunnelement i vår planlegging. Men det betyr jo faktisk at bærekraftsmålene, det ble litt svaret på det du sier om, fordi at du leverer på bærekraftsmålene på tvers av alle sektorene. Men det har vist seg å være det vanskeligste å klare å levere på. Ja, fordi du kan jo egentlig ikke se de 17 målene uavhengig av hverandre. Bærekraft inkluderer mange dimensjoner, det mange bærekraftsmål, og noen ganger så vil det å oppnå et av målene kanskje føre til at du faktisk ikke klarer å oppfylle et annet. Hvordan forholder dere til, altså for eksempel i klimasaken da, så vil jo det ofte være løsninger som går på tvers av naturhensyn, for eksempel. Transport har dere jo nevnt. Kan dere si litt om områder dere ser for at her har vi grunnlag for å samarbeide, men vi ser også at det noen utfordringer. Hvor liker vi henne i det skjæringspunktet for Viken sin del? Jørgen Tusk. Jeg prøver kort til at noe av det viktigste klimaarbeidet som har blitt gjort etter mitt syn er regional areal- og transportplanlegging. Vi må begynne riktig ene her. Altså hvor folk bor og hvor folk beveger seg er det vesentlig, og så kan vi finne på løsning. Men det er klart, utfordringen for Viken er at vi har mange regioner. Og det, altså det er et nederlag hvis vi ikke klarer å lage noe som binder sammen i Viken. Så det tenker jeg, der må vi begynne. Hvordan, fordi det er ganske frustrerende for mange hvis man lager begrensninger i en region, men hvis man ser da, fordi det bor i en annen region, så er det lov, liksom. Så der tror jeg vi kan starte henne, om vi klarer å bli. Det kan bli en del diskusjoner, skjønner jeg. Ja, ja. Ja, det er også relevante motstridende hensikter, eller mål kan jo være knutepunktstrategien for eksempel, hvordan det skal bygges opp rundt kollektiv- og infrastrukturknutepunkter når det gjelder bebyggelse. Det er jo ikke så, altså det er ganske mange som flytter ut av byen og til distriktene for å ha litt armslag, som kanskje ikke nødvendigvis søker seg til en liten leilighetssentrum snart, men litt armslag, to hester er lønne, liksom ute på litt mer spredt, men da får vi utfordring med transport i og med at vi ikke har i stor grad noe kollektivtransport i det hele tatt. I en del av mer grisgrønte områdene, som for eksempel der jeg kommer fra, så blir det jo da mer bilkjøring. Og dette er noe vi må jobbe for at det må være hensiktsmessig de målene vi setter oss også, sånn at de møter behovene og de ønskene folk har for å bosette seg der de vil, for vi ønsker jo en desentralisert bosetting, næringsliv, statlige arbeidsplasser i stor grad også. Men det er jo da noen ganger i konflikt, for eksempel med transport og bærekraft og miljø, tiltak. Så her har vi mye på å gjøre, og det tenker jeg det må settes ned og drøfte i sånne type nettverk som vi bygger nå. Hvordan kan vi gjøre både og, hva skal til for at vi når det uansett? Ja, for dette du beskriver nå er jo helt andre problemer enn for eksempel det du, Lene, sitter og holder på med i Asker. Nei, det er jo egentlig mye av det samme vi har, for vi er en såpass stor geografisk kommune etter hvert. Så i noen av tettstedene våre så kan du på en måte tenke knutepunkt, og du har god kollektivtilbud. Mens sør i kommunen vår så er det akkurat som hos dere egentlig. Det går en buss i timen, og så... Altså det er rett og slett bilbasert, og skal vi vokse i de tettstedene, så vil det fortsatt være bilbasert en god stund, men mindre det blir en revolusjon da, på utvikling av
bedre kollektivtransport. Akkurat nå ser det ikke akkurat helt sånn ut, dessverre. Men det litt høna og egget dette også. Og etter hvert som kanskje transporten ikke i seg selv en miljøtrussel, så må man også tenke innovativt og kreativt. Jeg har liksom tro på at de tiltakene, de må oppleves som både nyttige, men også gjøre livet enklere for oss. Men så tror jeg ikke folk vil ha det. Folk må være med og ville det. Jeg sa at vi kan snakke litt om dette med særlighet i omstillingen også. Er det noe dere opplever? Altså, dere er jo folkevalgte. Dere har snakket med velgerne deres i de ulike delene av Viken som dere befinner dere. Hvordan opplever dere at folk er med på omstillingen, og er de opptatt av det? Og hva er det eventuelt som taler for eller imot, at de tenker at ja, vi skal være med eller ikke? Men må, men vil egentlig ikke. Altså, hvor er man? Opplever folk at det en rettferdighet? Blir de hørt? Hans Christian? Alle blir sittende og tenker av oss. Først er det bare en refleksjon, for at vi sitter med to kommuner som har vært gjennom en sammenslåingsprosess. De har tatt et mye bedre bevisst valg i forhold til å bruke bærekraftsmålene tidlig. Så jeg opplever kanskje at dere snakker med dem på en litt annen måte enn det andre gjør. Fordi dere faktisk, før de slo sammen som to nye kommuner, store kommuner, har vært enda bevisst på det. Og det kanskje litt tilbake på eller bevisstheten sammen vi må ha for å komme om det en revolusjon eller en evolusjon. Så det jo den bevisstheten vi sammen må ha. Ellers så det noen som henger igjen og sier at denne veien orker ikke vi, det for langt etter oss. Og da det tilbake på innbyggerne. For det er helt avgjørende. Mange jeg snakker med, de kaller det ikke bærekraftsmål, men de har gjort mange av disse punktene her i mange, mange år. Men de har andre ord for det. Og det liksom hvordan vi snakker til hverandre, om hverandre. Jeg sa også i stad, hvor det var innledningsvis, hvor man sier at planeten er rødt. Vi som har vært gjennom, jeg koderød, hvis man har vært gjennom pandemien, og hvis helsevesenet var rødt, da var Norge stengt ned. Altså hvordan det å bruke frykt, det å bruke muligheter, det å selge inn hva er det vi skal, og hva er mulighetene, det er ganske avgjørende for å få med oss den delen av trekantkommunikasjon for å bygge videre. Og så ble det snakket om som næringsliv her, ikke minst, men altså, innbyggerne og kommunikasjonen, vi som er valgt på vegne av, er nødt til å ha noen stikk. Og da må vi snakke språk som vi forstår, og vise muligheter som er relevante, tror jeg. Klokka løper veldig fort av gårde, og vi begynner å nærme oss en avrunding på denne samtalen. Men jeg har lyst til å spørre dere helt til slutt. Hvis Viken som storfylke nå skulle bli oppløst, da, og kanskje går man tilbake igjen til de tre fylkene som var, hva vil det få å si for det samarbeidet? Som vi nå sitter og feirer her i dag under klima Viken. Dere skal få 30-45 sekunder på å svare på det hver dag. Jeg begynner med dere, Rene. Ja, Aske som... Nei, unnskyld, du sa alene, jeg gjorde ikke det. Nei, jeg mente Rene. Åja, unnskyld. Jeg tenkte ikke på det. Nei, jeg tror ikke det har så mye å si. For det er en paraply over de andre nettverkene. Så jeg tror... Den paraplyfunksjonen, den er superviktig, og som Lene skal peke på, det med Oslo, det med 2 millioner, det tror jeg er det viktigste. For det klimanettverkene har vi jo på en måte, de regionale har vi jo samme valg, kommer til å jobbe godt videre også. Så jeg tenker at det har mindre å bety, for alle vet hva saken er, og det er at vi må gjøre noe, vi må nå ha en annen grad, ikke mer. Og det er det som er viktig, og det var det vi snakket om i starten, og på en måte ord-ord-handling. Det er det som blir viktig, ikke på en måte hva fylkene heter, det spiller mindre råd. Takk. Hans Christian? Jeg tror nettverk, både mindre og større, overlever hvis vi viser resultater. Og da er det jo lille forhold der på sist, som du sa innledningsvis. Om vi blir værende der, om vi går rundt større enn andre, det vil være avgjørende på hva vi kan få ut av det. Og det samme vil nok gjelde om det blir Viken, eller om det er ikke minst som er nevnt der, Oslo må med. Du kan jo ikke glemme at det er noen vi skal ha kjørt inn ut. Så det er de resultater, det er jo nettverkene så små og store. Ja. Jeg tror det vil få noen konsekvenser om det vil få det, for akkurat dette nettverket er jo veldig vanskelig å si egentlig. Dette er jo et nettverk som har kick-off i dag. Og så får vi svaret i februar på hva som skal skje videre med Viken. Så vi får nesten komme tilbake til det. Men jeg tror vi som Oslo nær kommune vil måtte gå gjennom veldig mange av nettverkene våre, akkurat som vi gjorde da det ble Viken. Da gikk vi gjennom hvor skal vi plassere oss her, og vi la jo ned Vestregionen som nettverksregionssamarbeid. Nå fant vi ut at nå er det noe nytt. Så nei, det er vanskelig å spå, men vi tror jo på nettverk uansett. Så jeg er helt enig, så lenge de viser gode resultater, og klima skal vi jobbe
er helt uavhengig av Viken. Det skal vi være klare om. Ja, altså, vi jobber jo i nettverk hele tiden. Det er fjellnettverk eller Nordfjellasamarbeid eller BTV-samarbeid. Altså, vi har nettverk der det hensiktsmessig, som har vært sagt her tidligere. Og all den tid veldig mange fra sentrale Østlandet og for så vidt fra Østlandet og besøker oss i vår region, så er vi avhengig av å ha et nettverk. For vi kan sitte alene på en tur der oppe og gjøre dette alene. Da må vi samarbeide på tvers for klima. Det er kanskje noe av det viktigste vi skal samarbeide på. Så det tror jeg helt uproblematisk når Viken blir løst opp. Men du har store forventninger til Klimaviken, da? Selvfølgelig. Ja, når Viken består. Nei, jeg skal ikke ta den debatten, men uavhengig av hvordan vi organiserer geografisk landet vårt, så vil det være den store oppgaven for enhver politisk leder, liten eller stor kommune eller fylke, og administrativ leder, og næringsleder, og idrettsleder osv. vil være dette. Og dette er så hvordan det er ikke så opptatt av. Og flinke folk med gode visjoner og mot må samles uavhengig av hvordan vi organiserer det grafisk. Jeg har lyst til å legge til at jeg tror vi må også begynne å snakke litt mer om den norske boligdrømmen og hva et godt liv er i Norge. Avhengig av, ikke sant? Der er også ting å ta tak i. Den gangen vi startet med ideen om en enebolig med stor plen og to biler og hytte på fjellet. Er vi der nå? Fremdeles. Det er verdt å bruke tida på. Det er sånne ting som legger rammene for arbeidet vårt. Rett og slett, hva er det vi drømmer om? Vi må mye dypere enn bare teknologi. Veldig bra. Jeg skulle gjerne snakke mer med dere om hvordan disse drømmeprosjektene skal se ut, men vi skal også ha en samtale litt senere i dag, hvor vi skal se mer på hvordan dette samarbeidet da kan fungere på tvers av både forvaltningsnivåer og politiske skillelinjer, og hvorvidt noen ønsker eller ikke ønsker at storfylker skal oppløses eller ei. Men da sier jeg tusen takk til dere alle fem, og lykke til med arbeidet. Det er en stor og viktig oppgave dere giver løs på nå. Arbeidet har pågått oss den allerede, men nettverket er jo sånn sett nytt av i denne settingen her. Så takk skal dere ha alle sammen, og en stor applaus til våre fem.